Nå vet vi altså at regjeringen vil stille krav. De vil stille krav til norskkurs, og hvis folk ikke lærer seg norsk, så trues de med å bli fratatt støtten. Ja, altså det må jo få en konsekvens i forhold til det. Men hva skal folk leve av da hvis de blir fratatt støtten? Nei, det som er Fremskrittspartiet sitt forslag er å sette et tak på ytelser på hvor mye du kan få utbetalt, og at man heller da i større grad går over til å gi. Altså hvis barna skal på fritidsklubber, i stedet for at du får penger til å betale det, ja, så ordner vi det direkte, sånn at ikke du får de pengene i hendene. For det blir rett og slett ikke rettferdig. Men nå hører vi jo at de fleste barn som vokser opp i fattigdom kommer fra innvandrerfamilier hvor de ikke er i jobb. Ja, da vil det jo bli enda verre for disse barna da, hvis foreldrene mister den støtten de har. Da må vi sørge for at foreldre kommer i jobb og setter de kravene som er nødvendige for at de skal kvalifisere seg for det norske arbeidsmarkedet. Og da er i hvert fall første bud det å lære seg språket. Og jeg har hørt så mange historier om familier som har kommet til Norge og som har flyttet til områder der det bor veldig, veldig mange andre innvandrere. Og som følge av det rett og slett lever på siden av samfunnet, i stedet for å integrere seg og være delaktig. Og det har de fått lov til, rett og slett fordi det har blitt alt for lite krav. Det har blitt utbetalt penger uten å sette krav, og det er det vi er nødt til å slutte med. Sylvi snakker som om vi ikke har lyst til å stille krav. Selvfølgelig vil vi stille krav, men må samtidig også gi ressurser til de som skal få mennesker i arbeid. For eksempel NAV-ansatte nå har mye mer ressurser til å hjelpe folk i arbeid. De har mye mer tid til å gjøre det, og det er det vi må snakke om her nå. Ikke at vi skal stille høyere krav. Hva da? Hva gjør vi i dag? Gir vi dem bare slack over bordet? Vi gjør jo ikke det. Jeg tenker at det aller, aller viktigste er, i stedet for å si lær deg norsk, så må vi stille opp med norskopplæringa. I stedet for å si kom deg arbeid, så må vi si gi dem de riktige tiltakene til å komme i arbeid. Folk flest vil bidra, men vi må stole på at de også har lyst til å bidra i samfunnet.